Falafel finner du I hele verden og Israels nasjonalrett. Vi skal lage falafel I dag, og jeg har vært I Israel og spist veldig god falafel. Du kan fastsette den? Ja, absolutt. Du har prøvd å lage det selv? Ja, det gikk overhodet ikke bra. Nei. Det som litt viktig med falafel, det at man kjøper tørre kikerter, og så vanner de ut selv. De rå kikertene, de har mye mer stivelse enn de kokte du får kjøpt på hermetikk. Vi skal også lage baba ganoush, som like morsomt å lage, sånn det å si. Og det blir ikke lettere enn det her. Du tar hele auberginen. Oi! Inn I airfryeren. Og så setter vi den på 200 grader I 20 minutter. Mens den står og godgjør seg, så begynner vi på falafelen. Mm. Hvorfor airfryeren så bra å bruke til falafel? Altså det som jeg liker med airfryeren, det at etter at du har laget disse falaflene, så sitter du ikke igjen med 1,5 liter kokende olje. Det for smått? Ja, du kan ta litt grann til. Sånn. Ja. Der. Nice. Ja. Ja. Det ser veldig lovende ut I falaflene her, må vi lov å si det. Da tenker jeg vi begynner på 180 grader I 10 minutter. Jeg litt spent, må innrømme det. Oi, se her, ja. Det så jo veldig bra ut da. Jeg crispy I hvert fall. Ja, veldig. Ser den sånn fluffy og deilig og crispy utenpå. Nå har vi en siste oppgave til airfryeren for kvelden, og det at vi skal varme noen pitabrød. Mm. Kan du bare holde den på 180 grader, så kan du sette på 4 minutter. Så kan vi se hvordan det går med auberginen da. Oi. Mm. Da det bare å pelle av det skallet rundt. Så legger vi den oppi der. Og så skal vi ha 2 spiseskjeer med tahini. Slått løk. Kan vi ta litt persille oppi. Bittelitt grann cayennepepper. Du skal ha litt hvitløk her også, ja? Ja, et halvt fedd her også. Mm. Og litt grann sitronjus. Ja. Da skal vi bare lage en litt sånn crunchy, syrlig salat. Masse olivenolje. Litt hvitvinseddik. Mm. Litt sitronjus. All right. Helt perfekt. Se på det her, da. Det lovende, altså. Ja. Må si det. God helg. God helg. Mm. Skikkelig crunchy. Mm-hmm. Jeg synes du innfridde nå. Ja. Det bare å kruse inn I helgen da. Kruse inn I helgen. Philips.